Dette kjøleskapet fra Whirlpool rommer hele 363 liter og passer derfor fint til en familie på 5-6 personer. Med det utrolig lave støynivået på bare 38 decibel passer det perfekt i et hus med for eksempel et åpent kjøkken eller allrom. Som regel vil du altså ikke høre det. Innredningen er smart og oversiktlig med et passe antall hyller og skuffer. Du kan selvfølgelig flytte rundt på hyllene, så de passer til dine behov. Du finner også en flaskehylle, så du alltid kan ha kald drikke klar til uventede gjester. I tillegg har den en skillevegg til flasker, så de ligger stødig og stabilt. Den har også Whirlpool smarte Sixth Sense Fresh Control. Denne funksjonen sørger for at det raskt kan oppnås optimale oppbevaringsforhold, både når det kommer til temperatur og fuktighet i skapet. Du finner også en LED-belysning som gir ytterligere oversikt over matvarene på alle hyllene. Skapet har selvfølgelig også elektronisk temperaturstyring. Med den har du alltid god oversikt over temperaturen i skapet, og du kan innstille etter behov. Som en ekstra bonus har den også mikroband antibakteriefilter. All luften i kjøleskapet passerer gjennom det antibakterielle filtret, som fanger opp og fjerner luftbårne mikroorganismer samt forhindrer vond lukt. Hvis du har liten plass, eller kjøkkeninnredningen ikke er fleksibel, kan du sette dette skapet helt inn i et hjørne eller inntil en vegg, og enda kan skuffene trekkes helt ut. En fin detalj er at du kan få et fryseskap som passer til, så du kan sette dem ved siden av hverandre og få et samme uttrykk som et amerikanerskap. I utgangspunktet er kjøleskapet høyrehengslet, men du kan hengsle det om hvis det passer bedre med et venstrehengslet kjøleskap på kjøkkenet ditt. Husk å måle for å se om du har plass til det på kjøkkenet. Er det noe du lurer på, sitter vi alltid klare til å hjelpe deg over telefonen.